Skal jeg fortelle litt om mikrokranen da. Den er jo en 0,800 kilo kran. Den går ut 4,5 meter, løfter ca. 100 kilo. Den har vi lagt fire labber på, slik at du kan sveive den opp og sette den fra deg når du har bruk for den. Kjører du under tilhengeren, så har du en komplett tilhenger med kran på. Den har et tablå her som vi kjører den med, og et 12-volts batteri. Dette fungerer utmerket. Skal du ha en kran, gå på v.no.